I try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kissed me. Bryna mine. Ooh, fancy. Hey, and now there's nothing else I wanna do. God morgen. Er hos Pia. Har bare noen minutter til de kommer nå, så da skal jeg gå opp. Vi har gjort oss i stand til sminking her, og tjoho, det her er sminka mi. Den her må jeg våte, den er møkket ikke se på. Men nå er det da klart, så man kan velge å vrake i hva man skal bruke på meg. Så jeg bare sitter og tar imot. Det blir fint. Vi har gjort klart til lunsjen med, man kan vel kalle det taco kanskje, selv om det er litt utradisjonell taco med scampi og kylling et eller annet, som jeg ikke husker hva heter. Chicken pizza? Ja, det var i hvert fall noe vi fikk til. Robin foreslo at vi skulle kjøpe det i Sverige, for han hamstret det jo. Så når han tok med seg 9 poser eller hva det var for noe, så fant vi ut at det bør jo være godt. Så da prøver vi det også. Her kan dere se den ferdige sminka. Litt vanskelig å vise frem sånn, men det ble veldig naturlig og fint. Og jeg er så utrolig fornøyd, og bare super. Og hun skulle bytte ut highlighteren, for hun syntes den ble litt voldsom. Men bare en helt nøytral sånn brunfarge på øya. Bryna mine. Fancy. Så nei, gjorde en fantastisk jobb. Nå var det sånn at ingen av de to som var her nå ville være med på kamera, så da er det litt vanskelig å filme sånn. Da har ikke jeg og Pia lyst til å dra frem kamera og vlogge og sånn, når det er folk rundt oss som ikke vil være på kamera. Og det er helt i orden. Man skal velge det helt selv. Men jeg hadde veldig lyst til å vise dere sminka, fordi at jeg ble så utrolig fornøyd, og det er akkurat sånn jeg har sett det for meg, at liksom det skal være veldig nøytralt og liksom fortsatt se ut som meg da, at ikke det på en måte skal, jeg har ikke lyst på for mye på, men hun har nå også brukt foundation, hun har brukt den som jeg kjøpte meg, også en NYX foundation som hun blandet, så jeg har tatt bildene sånn at jeg skal kjøpe meg den, for den fungerte veldig, veldig bra, så. Jeg driver og redigerer videoen til i morgen, som er strandmat på 3 forskjellige måter, eller hva vi skal kalle, jeg vet ikke helt hva vi kommer til å kalle videoen enda, men det er i hvert fall 3 forslag til strandmat. Lite sneak peek, og hva er det? Jo da. Jeg har fortalt om det i vloggen også, jeg vet ikke helt hvorfor jeg skal være så mystisk om det. Mattyven Guro. Ja. Sånn for det. Kan ikke ha mat i kjøleskapen jeg er, jeg tar med meg. Ja, men det er litt greit at Petter får nyte litt pastasalat også. Ja. Og så var det et eller annet jeg drev å snakke, tenkte på i stedet vi skulle snakke om i vloggen. Jo, hvor koselig disse jentene var som var på besøk i dag. Ja. Herregud, de 5-6 timene gikk jo kjempefort. Ja, det fløy bare unna egentlig det. Og så ble jeg sminket veldig, veldig bra. Jeg er veldig fornøyd, men jeg skulle vært og sett etter sånn den der NYX foundation da. Ja, men har de ikke det på Hennes & Mauritz? Jo, det har de vel. Jeg blir så forvirret av den der, for jeg bare sånn... Har du telefonen din da? Ja, den er lommet. Og så, god nyhet til folkens. I midten av august cirka, så kommer det ut en video sånn, litt sånn for studenter. Men den tror jeg kommer til å bli bra hvis den blir sånn som jeg ser til meg. Ja. Det er en mat på mandag video, da bør vi jo også nevne. Ja, men det er litt sånn der, hvordan lage mat for en hel uke på et budsjett, liksom. Ja, så vi skal prøve å trekke det budsjettet så langt ned som mulig, sånn at vi kan få det så billig som mulig. For det er jo ikke alltid så veldig lett. Når man er student, så har man jo ikke så mye penger. Nei. Så. Se hva vi får til. Digger antrekket ditt i dag, forresten, Gro. Takk. Jeg er fornøyd med det selv. Det er kjempesillig. Den buksa er veldig, veldig fin, altså. Hennes & Mauritz all the way. Ja. Men det er ikke noe nytt. Ut av sokken og skoene. Ok. Yes, men da ses vi i morgen, da. Ja. Så snakkes vi senere i dag. Ha det. Ha det. Til middag i dag så tar jeg restene fra lunsjen.
Og så skal jeg ha over litt krem, fresh og purløk dressing, for det hadde vi også på når vi skulle hadde det i wrap i sted. Vi spiste på alle wrappene, så jeg bare spiser det som en salat. Så da oppi her da, så er det salat, masse mais som dere ser, litt fetaost, paprika og disse kyllingbitene som var utrolig gode. Jeg må også få tatt oppvask. Jeg satte på oppvaskmaskinen i sted, så det er nå ferdig, så jeg må bare rydde ut av den sånn at jeg kan få satt på oppvaska fra lunsjen i sted, men jeg tror jeg skal spise først, for nå er jeg ganske sulten. Jeg ser også at jeg skal få kjørt en sånn rens i oppvaskmaskinen, fordi at det er, jeg har det problemet at det noen gang legger seg en såpe i den boksen, og så renner det såpe ned, så det ser litt flekker der nede. Det er faktisk såpe, men jeg har en sånn renseting for oppvaskmaskinen som jeg lurer på om jeg skal ta kanskje i morgen eller noe sånt nå, når, hvis ikke jeg skal ta den før jeg setter inn det her, fordi at det er jo ikke akkurat nok til å fylle opp oppvaskmaskinen, så hadde det kanskje vært greit å ta det i dag. Få se. Lunsjen til Petra i morgen er den pastasalaten som jeg tok med fra Pia. En nektarin, pærejus og en rislunsj. Jeg sitter og ser på enda en episode av The 100, men nå har klokka blitt 10:30, så jeg regner med at Guro har lyst til å redigere vloggen snart, siden hun skal tidlig på jobb i morgen. Så vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Daniel har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og vi skal hilse så mye fra kjæresten din, Josefine. Daniel har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og vi skal hilse fra kjæresten din, Josefine. Nå skal jeg fort med å redigere vloggen, og så skal jeg ta meg en dusj før jeg går og legger meg. Jeg må også vaske av meg sminka, selv om jeg har lyst til å ha den på. Så tror jeg ikke det er helt... Jeg tror ikke det helt funker. Den kommer ikke til å se så fin ut når jeg står opp i morgen uansett. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.